Takk, president. Jeg vil som leder i familie- og kulturkomiteen rette oppmerksomheten på to perspektiver i denne viktige debatten. Jeg vil først rette oppmerksomheten mot en gruppe som ofte er utsatt for negativ sosial kontroll, og ikke minst utsatt for diskriminering og rasisme. Og det er homofile og lesbiske innvandrere. Aftenposten Aften skrev i 2011 om homofile med minoritetsbakgrunn som lever i frykt for utestengelse, utfrysning, tvangsekteskap og i verste fall æresdrap, dersom de står frem med sin legning. Og tidligere byrådsleder i Oslo, Erling La, tok opp hansken og arrangerte den første debatten om homofili i innvandrermiljøene. Han sa selv til Aftenposten: «Debatten om homofile innvandrere har alt for lenge vært feid under teppet. Den er tøff, den er tabubelagt, men vi må tørre å ta den. Jeg føler et spesielt ansvar som selv er homofil.» President, den kjente NRK-profilen Noman Musbahir, som begynte sin karriere som reporter på Migrapolis i NRK, har stått frem som homofil. Til Dagbladet i 2016 sa han: «Media har spurt meg om å snakke om dette i over 15 år, men jeg har ikke turt. Jeg fryktet reaksjonene som ville komme fra det norsk-pakistanske miljøet. Den gang var det liten aksept på å være homofil. Det er takk og pris litt bedre i dag, men vi har en lang vei å gå.» Så vi må fjerne fordommer og diskriminering av homofile med minoritetsbakgrunn. Vi vet at personer som bryter normer for kjønn og seksualitet, som vokser opp i familier som utøver negativ sosial kontroll, har utsatt risiko for både fysisk og psykisk vold. Regjeringen har derfor laget en handlingsplan mot diskriminering på bakgrunn av seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk, og den skal gjelde fra 2017, så den gjelder jo i dag, og til 2020. LHBTI er planen, og den har et eget avsnitt som omhandler personer med innvandrerbakgrunn. Og tidligere Solveig Horne var arkitekten bak denne, så takk til Solveig Horne. For i planen er tiltak mot å bedre opplæring og informasjon til minoritetsrådgivere og ansatte ved bo- og støttetilbud for ungdom over 18 år. Og planen må ses i sammenheng med den planen som ligger til grunn for mye av det som er regjeringens politikk i saken her, som vi snakker om, retten til å bestemme over eget liv. Og en ny strategi for introduksjonsordningen, som minister Sanner har snakket om, skal man sette dette på ny på dagsorden. Negativ sosial kontroll handler jo om retten til å bestemme over egne liv og ta egne valg. Det handler om likestilling. Det er det mitt andre perspektiv. I år er det 40 år siden vi vedtok likestillingsloven, og Norge er et foregangsland, men vi har et stykke igjen. I kristne konservative miljøer og i flere innvandrermiljøer får ikke kvinner de samme muligheter som menn, selv om de har loven på sin side. Prest å være hjemme, passe barn og ikke delta i arbeidslivet på lik linje som menn eksisterer. Vi har flotte rollemodeller, men mange får ikke muligheten til å delta i arbeidslivet, selv om de har en 7 års universitetsutdanning bak seg. Det er sterke sanksjoner når man brytes ut. De skamløse jentene har satt dette på dagsorden. Innføring av 5 års botidskrav for å få kontantstøtte er nettopp et grep for å få flere innvandrerkvinner ut i arbeidslivet, og ikke minst et signal til miljøer og fra samfunnet om at man ønsker at kvinner skal lære seg norsk, få arbeidstrening, bli bedre integrert før man får barn og får kontantstøtte. Selvfølgelig er når man får barn et eget valg. Men man mener, og vi mener, at botidskravet er til gode for barn, nettopp av nyankomne, sånn at de kan gå i en barnehave og bli godt integrert. Barnehav og skole skal være arenaer der mestring og retten til å bestemme selv skal heies frem. Og det er kanskje de største arenaer for integrering. Handlingsplaner med konkrete tiltak, lover, strategier skal bidra til å bekjempe negativ sosial kontroll.
Og president, vi er ikke ferdige. Vi vil ha denne debatten flere ganger.